15. juli 2001 tar den amerikanske fotografen Joel Sternfeld et fotografi av en utmattet elefant som sperrer vestgående trafikk på en av Oslos utfartsveier. Sternfeld er kanskje på vei mot den store campingplassen utenfor byen for å oppsøke nye motiver blant de polske jordbærplukkerne som har slått seg til der for sommeren, men blir altså oppholdt av plutselig kø midt på formiddagen. Det er køen, pluss lyden av sirener fra forskjellige utrykningsbiler som får den erfarne fotografen til å gripe kameraet, forlate bilen og bevege seg til fots langs de andre bilene mot det han gjenkjenner som 2 brannbiler og 3 politibiler ved bakken opp mot kirken. Elefanten ligger fullstendig utmattet tvers over kjørebanen og lar brannfolkene kjøle seg ned med vann fra nærmeste kum. En politimann forsøker så godt han kan å dirigere trafikken forbi og videre i retning vestover, men det virker som om ingen lenger har hastverk. Det er flere enn Sternfeld som parkerer bilen og begir seg til fots mot elefanten. Gjennom søkeren betrakter fotografen elefanten, hjelpemannskaper, skuelystne, og han kan ikke annet enn å takke forsynet som nok en gang har satt ham i en situasjon der han kan vise oss sin dyptfølte reaksjon på nåtidens levevilkår og innsikt i at hver enkelt av oss har en veldig kamp å utkjempe, i det det forutsigelige kolliderer med det uventede, det sikre med det spontane, orden med anarki. Det dreier seg om alt det som er under og ute av kontroll, i vårt samfunn, vår erfaring, våre hoder, som det heter i et essay om Joel Sternfelds fotografier. Jeg har understreket følgende formulering: en vasstrukken elefant strever klosset for å komme seg på beina. Den ville natur er tvunget i kne, dyret kjemper rørende. Vi blunker og skjerper blikket, og hjertet tar til å hamre. Og ja, det er sant. Selv om noe sånt som en vasstrukken elefant ikke er lett å tenke seg, selv om den ikke strever for å komme seg på beina, den har gitt opp, den er slagen, så blunker vi og skjerper blikket. Så tar hjertet til å hamre. Jeg blunker, og hjertet mitt hamrer. Jeg vet hva jeg snakker om. Elefanten som sperret vestgående trafikk var min. Det var min elefant som kjempet så rørende.